Det er veldig sur han med han der. Den tung i burka. Ja. Det ikke så langt ut. Han har vært i to ganger. Og da fikk jeg til med meg. Ja, han har en tur nok. En liten slutt avbrekket den der fysikken, altså. Nedtrykket. Nei, ja, han er oppe i været. Fy faen, den er tung. Ja, den er tre stor. Vi kan på scene. Det er ikke spøke med deg, gutt. Nei, det var jagget tett ved. Ja, fy faen. Jeg kan ikke se bortifra at det kan være et drift på scene akkurat der. Men det er jo slekt bingo, det. Dette får gjort noe mer. Slukfisker, oi. Dan er oppe etter elva, så det er ikke han. Nei, den står der, ja. Fy faen, han er seg. Ja, jeg tror den er stor. Ja. Jeg vil jo bære ned. 3,5? Ja, få den opp, da. Nei. Jeg skal få lov til å gå til en beleide. Jeg er enig. Jeg klarer ikke. Den her fri er størrelse på, altså. Jeg tror det, ja. Village. Full
Ja, nå har jeg sett. Der ser vi den. Ja. Ser vi nå, ja. Vanskelig å si sånn i vattnet, men... Det som man legger seg sånn på tverket. Det er nok holdet. Han jobber for å prøve å få seg fri. Ja, fin. Ja, den er bra. Den er bra. Åh, åh. Hæ? Bra på lag. Jeg tror man har litt hjelp her. Ta om han er klar. Pass busk over deg, så. Han sikter godt nå, Roy. Ja, ja, ja. Nå han i riktig retning igjen. Huet frem. Der, ja. Fin. Forsiktig nå. Ja, han har mistet hvite. Ja, det er pass på buska. Bare må ska. Oj. Satan, den er fin. Her kommer 90 ifrå. Nei, det ser jeg. 100 harde kilo. Kan ni ära det som